Da er mikrofonen på. Flott, tusen takk. Tusen takk for at vi fikk lov å komme. Mitt navn er Line Valen. Jeg arbeider for Bransjeforeningen for legemiddelselskapene. Det, organisasjonen heter Legemiddelindustrien, og forkortelse LMI. Jeg koordinerer der et arbeidsutvalg som fokuserer på sjeldenfeltet. Og med meg her så har vi Hege Kristin Hagen, som arbeider for ett av legemiddelfirmaene og leder arbeidsutvalget vårt. Vi er veldig, veldig glad for å kunne komme med noen innspill her i dag. Skal vi ta neste bilde? Har jeg fått en knapp, kanskje? Ja. Vi er jo da en bransjeorganisasjon. Det betyr at vi er en interesseorganisasjon for våre medlemsbedrifter. Og vi har 61 medlemsselskaper. Jeg kan nevne det at det finnes faktisk nesten 300 legemiddelfirmaer som selger legemidler i Norge. Men det er de største firmaene som er medlemmer hos oss. Det er veldig mange firmaer som enten ikke har folk, personell eller kontor i Norge. Sånn at, men det er de største firmaene som er hos oss, og de står for ca. 80% av omsetningen av legemidler i Norge. Så vi skal være ganske godt representert. Og vi har også en bransjeorganisasjon som dekker alle felt innenfor legemidler. Vi har alt det som kalles Big Pharma, de store firmaene. Vi har også små oppstartsfirmaer, begynt å bli flere i Norge faktisk. Vi har produksjonsbedrifter, 11 til sammen, og det er en rundt 4000 ansatte i bransjen som jobber hver dag for å prøve å bedre muligheter for pasienter. Og vi investerer så mye som 1 milliard kroner årlig i forskning og utvikling i Norge. Blant annet, det går mye på de medisinske studiene, såkalte kliniske studier som vår bransje kaller det, hvor veldig mange pasienter får muligheten til å prøve ny teknologi, nye behandlingsmuligheter, og ikke minst legene deres som da kan være med på det. Vi er en ganske liten administrasjon i LMI, så måten vi arbeider på er gjennom 12 arbeidsutvalg, hvor sjeldenutvalget er ett av disse. I disse 12 utvalgene så dekker vi alt fra fiskehelse, fiskevaksiner, antibiotika, regulatoriske forhold, mye forskjellig. Og vi har til sammen 117 personer fra ulike legemiddelfirmaer som hjelper til med å arbeide med de ulike spørsmålene vi er opptatt av. Så nå skal vi fortelle dere litt mer hva sjeldenutvalget hos oss arbeider med. Da skal Hege Kristin få lov å fortelle om det. Så hvorfor er vi her i dag? Cirka 3 år siden så startet LMI arbeidet med sjeldenområdet, og vi etablerte legemiddelindustriens sjeldenutvalg. Og vi består av 7 legemiddelfirmaer med spesiell interesse for sjelden område. Så Line og jeg representerer LMI og sjeldenutvalget og legemiddelindustrien her i dag. Og hva jobber så utvalget med? Utvalget jobber med aktuelle problemstillinger knyttet til behandling av små pasientgrupper i den hensikt å styrke legemiddelindustriens arbeid på sjeldenfeltet. Målet vårt er å sikre at norske pasienter som faller inn under definisjonen av sjeldne sykdommer, at de får rask og likeverdig tilgang til behandling. Samtidig så jobber vi med rammebetingelser rundt regulatoriske forhold, rundt metodevurderinger, rundt finansiering, monitorering og bruk av helse- og registerdata. Og sammen med sjelden miljø som sådan, så er vi opptatt av å bringe kunnskap og spre kunnskap til en bredere del av befolkningen. Og i den sammenheng så har vi i vinter laget en film, en informasjonsfilm som vi synes illustrerer de tingene vi ønsker å sette fokus på. Og vi håper at den kan bidra til å spre kunnskap og informasjon. Og denne filmen har vi lyst til å dele med dere i dag. Den vil bli delt av oss på sosiale medier, både av industrien og enkeltfirmaene som står bak. Så vi håper at dere liker den, og hvis da teknikken er med oss, så sier vi rull film. Så kan vi også si at vi kommer til å være her i dag, så vi står med et banner her ute, så hvis noen har lyst til å diskutere med noe, så er det kjempefint om dere kommer bort. Vi liker veldig godt å diskutere. Så. Kom igjen. Se for deg et enormt rom. Dette rommet fylles av flere tusen mennesker. Hver person trekker ett lodd.
alle venter i spenning. Dette det store genetiske lotteriet. I Norge lever rundt 30 000 mennesker med en sjelden diagnose. En diagnose kalles sjelden når den rammer en eller færre per 2000 innbyggere. Denne samlebetegnelsen består av en rekke sjeldne, som oftest medfødte, arvelige og komplekse tilstander. Halvparten av dem med en sjelden diagnose barn. Å leve med en sjelden diagnose kan være veldig utfordrende av mange grunner. Helsevesenet mangler ofte kunnskap om de ulike tilstandene. Det betyr at det kan ta lang tid å stille riktig diagnose. Men det kan dessverre også føre til at man ikke får den nødvendige behandlingen og hjelpen. Dersom du og dine pårørende blir møtt av et system som mangler nødvendig kunnskap, det forståelig å føle seg alene. Men selv om hver diagnose sjelden, den samlede gruppen stor. Vi må derfor vie mer oppmerksomhet til personer med sjeldne diagnoser og utfordringene de lever med. I dag har kun 5% av dem med en sjelden diagnose tilbud om medisiner. Men det finnes håp. Vi gjør store medisinske og teknologiske fremskritt. Vi blir stadig flinkere til å diagnostisere, og hvert tredje legemiddel som nå under utvikling til sjeldne diagnoser. Et av de mest spennende eksemplene på avanserte nye behandlingsformer bruken av genterapi. Kort og enkelt forklart genterapi en måte å behandle kroppens arvestoff, DNA, for å styre produksjonen av protein. Genterapi kan derfor reparere gener som ikke fungerer, som fungerer på gal måte, eller vi kan tilføre viktige gener som av ulike grunner ikke eksisterer hos den som syk. Men bruken av nye og innovative behandlingsformer fører oss videre til et viktig spørsmål. Et innovativt legemiddel kun til nytte dersom det når ut til pasientene som trenger det. Derfor trenger vi et like nytenkende og effektivt beslutningssystem. Vi som samfunn egentlig forberedt på å møte denne medisinske utviklingen? Systemet laget slik at vi kan få de mulige helsegevinstene? Det finnes altså håp. Men det betyr at alle aktører må bidra. Vi inviterer myndigheter, beslutningstakere og brukerorganisasjoner til en tettere dialog, sånn at vi sammen kan jobbe for gode løsninger. Målet må være å skape et bedre system. Et som også kommer pasienter med sjeldne diagnoser til gode. Tusen takk for det. Jeg ble så opptatt av å notere ned, så jeg bare står her, for nå skal vi ha nye metoder. Altså, her var det en film som ba om et nytt og bedre system. Nå skal vi høre om systemet som Ellen Nilsen og Karianne Malland Tvedt, dere i sekretariatet Nye metoder, og dere forklarer jo da selv hvordan dere jobber, hva dere gjør. Vær så god. Takk for det. Nye metoder, hvem gjør hva, tittelen på vårt foredrag. Og mitt navn Ellen Nilsen. Jeg jobber som enhetsleder i sekretariatet for nye metoder. Og Karianne Malland Tvedt, som står her ved siden av meg, vi da kollegaer. Og vi jobber da nasjonalt, vi har da arbeidssted i Helse Sør-Øst. Vi skal si litt om hva nye metoder, litt om definisjon og virkemåte, og også aktørene. Det et stort, komplekst system. Vi skal si litt om aktørene i systemet. Litt om hva skjer med alle de overførte legemidlene til sjeldne sykdommer. Og så skal Karianne si litt om hvordan prosessflyten og hvordan brukermedvirkning
er i nye metoder. Hva er nye metoder? Det er et prioriteringsverktøy. Og det er et system for innføring og også utfasing av metoder som skal brukes på sykehusene i spesialisthelsetjenesten. Og det er et nasjonalt system. Det gjelder hele Norge når det først blir innført en metode. Og vi sier også utfasing, for det å slutte å bruke noe, og slutte å bruke en metode som ikke er effektiv, det er også en ny måte å jobbe på. Det er en veldig bred definisjon av metode i systemet. Det er alle tiltak som benyttes for å forebygge, også utrede, diagnostisere og behandle sykdom, men også tiltak for rehabilitering av pasienter og også hvordan man organiserer helsetjenesten. Og det har jo vært veldig mye fokus på legemidler i nye metoder, men det er også medisinsk utstyr, medisinske og kirurgiske prosedyrer, og også diagnostiske tester kommer jo nå for fullt inn i systemet. Og det omfatter da metoder som skal brukes på sykehusene, som de regionale helseforetakene betaler for. Ny metode er et veldig komplekst system, men jeg skal ta litt hovedpunktene her nå. Skal se, jeg vet ikke om var det noen til å peke meg. Nei. Når en metode skal... hadde du... Er det den? Med den hvite? Nei, det er neste bilde. Ja. Men når en metode skal kommer inn i systemet og før det blir besluttet vite. Og før det blir besluttet om den kan tas i bruk på norske sykehus, så er det flere faser den skal igjennom. Alle kan foreslå en metode inn i systemet. Det er pasienter, pårørende, pasientorganisasjoner, og alle kan foreslå en metode man ønsker som kan være aktuell å bruke på norske sykehus. Da blir sendt inn som forslag. Jeg skal komme tilbake til det. Det er bestillerforum som da avgjør om det skal gjøres en metodevurdering. Og så er det beslutningsforum for nye metoder som beslutter om den eventuelt skal tas i bruk på norske sykehus. Og det er også bestemt at alle legemidler skal igjennom nye metoder før det tas i bruk. Jeg skal si litt om aktørene. Det er alle de regionale helseforetakene og helsedirektoratet er med, og i bestillerforum RAF, som er de som da går gjennom alle forslagene om metoder som skal vurderes. Og der er det fagdirektørene i de regionale helseforetakene og helsedirektoratet som beslutter om en metode skal gå til metodevurdering eller ikke. Så er også Legemiddelverket, Folkehelseinstituttet, Direktoratet for strålevern og atomsikkerhet, og også sykehusinnkjøp, de er med på møtene for å belyse sakene. Dersom beslutningsforum bestemmer at nå skal det gjøres en metodevurdering, så gis det oppdrag til Legemiddelverket når det er legemidler, eller til Folkehelseinstituttet dersom det er andre metoder. Og nye metoder godkjenner ikke legemidler. Det er de europeiske legemiddelmyndighetene, EMA, som gjør. De vurderer alle legemidler som kommer, og ser på nytte-sikkerhetsratioen, men de vurderer ikke pris. Sånn at på en metodevurdering, så går man igjennom effektsikkerhet, og så ser man på sammenlignet med standardbehandling, og ser om den nye metoden har en mer effekt
Så her ser jeg, ja, man ser på effekt, sikkerhet, kostnadseffektivitet og så videre. Så har vi beslutningsforum for nye metoder. Det er jo veldig mye media og fire som sitter og bestemmer, men det er ganske mange flere som er med i beslutningsforum. Men de som tar beslutningene, det er de fire administrerende direktørene, en fra hvert regionalt helseforetak. Men de får råd fra sine fagpersoner. De får jo råd via metodevurdering fra legeverket eller folkehelsa, fra sine fagdirektører. Og det er også med observatør med talerett fra brukerutvalget og andre med da, som i de møtene. Og da blir det besluttet om en metode kan tas i bruk eller om den ikke skal brukes på norske sykehus. Ja, og man prioriterer da etter prioriteringskriteriene som er besluttet av Stortinget. Og det er 19, ressursbruk og alvorlighetsgrad. Jeg skal si litt om legemidler ved sjeldne sykdommer, som fra 1. februar i 2019, det vil si for et år siden, så overtok de regionale helseforetakene finansieringsansvaret for legemidler til bruk ved sjeldne sykdommer. Det var tidligere over blå resept. Det er 62 legemidler som ble overført. Og det nye nå er da at klinikere må da skrive ut en såkalt H-resept, helseforetaksfinansiert resept, og ikke en blå resept for disse metodene, disse legemidlene. Og RHF-ene vil også fremover få finansieringsansvar for nye legemidler mot sjeldne sykdommer. Stortinget har da sluttet seg til at finansieringsansvaret som hovedregel skal følge behandlingsansvaret. Og alle legemidler som de regionale helseforetakene har ansvar for, de skal omfattes av nye metoder og gå igjennom systemet her. Så alle de overførte legemidlene, de vil da bli gjenstand for metodevurdering. Enten en metodevurdering for første gang, eller en revurdering. Det er jo ulike løp. Legemiddelverket har begynt å gjøre mer forenklede løp, og hvilke løp det blir, det vet vi ikke ennå. Jeg skriver her prosess under utarbeidelse, men det som er hovedregelen er at alle pasienter som står på en behandling, de kan fortsette. Men når det gjelder nye pasienter og den at man ikke skal starte på behandlingen før det er gjort en beslutning i beslutningsforum. Det har skrevet her prosess under utarbeidelse, men den er klar nå i dag faktisk. Og som jeg sa da, at metoder da, som er til vurdering i nye metoder, de skal da som hovedregel ikke tas i bruk. Men de som har startet, de kan fortsette. Men så er det en unntaksregel i systemet for å sikre at hvis man virkelig har behov, at man skal få behandlingen. Og dersom en lege, et sykehus, mener at en enkelt pasient trenger behandlingen, så kan man søke sin fagdirektør, og helseforetaket kan gi unntak for denne regelen. Og hvis det er en helt definert pasientgruppe, så kan fagmiljøet søke de regionale fagdirektørene, og så kan de avgjøre det. Og alle nye legemidler som ikke også er metodevurdert enda, de går under denne unntaksregelen. Nå har jeg kanskje snakket litt lenge, skal jeg gi ordet til deg, Karanna? Hei, jeg skal snakke litt om, hører du meg? Ja. Snakke litt om brukermedvirkning i nye metoder. Og brukermedvirkning det ivaretas på flere arenaer i nye metoder, og vi jobber kontinuerlig med å forbedre oss her. Men det vi kan si sånn på første nå er at, sånn som Ellen sa, at alle kan komme med forslag til nye metoder de mener aktuelle for spesialisthelsetjenesten.
Og alle de metodene, de blir presentert i bestillerforum, også innspillen som kommer eventuelt fra pasientorganisasjoner, eller privatpersoner, eller kliniker, eller hvem det måtte være. Og det blir tatt med i sakspapirene. Og hvis en metodevurdering blir bestemt at skal utføres en metodevurdering, så jobber Legemiddelverket og Folkehelseinstituttet med å få på plass en systematisk ordning for brukermedvirkning. Og det de er ute etter der er jo erfaringskunnskapen til de som lever med sykdommen. Hvordan er det å leve med den sykdommen i Norge i dag? Hvilken kvalitet har den behandling som eksisterer nå? Og hva forventer man av de nye medisinene som kommer? Og denne brukermedvirkningen vil da ha en rådgivende, informativ rolle, men ikke noe beslutningsansvar. Og så har nye metoder en referansegruppe. Og den har som rolle at den skal være et forum for innspill som kan bidra til kvalitetssikre og videreutvikle nye metoder. Og der sitter, det er veldig mange aktører der, blant annet, men også FFO og Kreftforeningen er med her da, som er representant for pasientforeningene. Og så har vi beslutningsforum for nye metoder, som Ellen sa. Der er det en brukerrepresentant som har observatørstatus med talerett. Og når det gjelder bestillerforum, så skal jeg komme tilbake til det i en litt senere slide. I september i 2019 så hadde vi et seminar for bruker- og pasientorganisasjoner, hvor vi snakket om brukerstemmen i nye metoder. Og formålet med det seminaret, det var å øke kunnskapen om nye metoder, og fortelle om hvor det er brukermedvirkning per i dag. Og så var det også om å gjøre få en dialog med pasientorganisasjonene, og få innspill til hvordan vi kan bli bedre på brukermedvirkning. Og det var mange påmeldte, og det var innlegg fra alle aktørene i systemet, og fra LMI, og Kreftforening og FFO. Og det var et veldig høyt engasjement, og vi fikk veldig mange bra tilbakemeldinger. Så kort, vi fikk jo mange innspill, så har vi bare plukket et par av de. Og det var at det er veldig lite kunnskap om nye metoder ute. Det er et komplekst system som er vanskelig å sette seg inn i. Og det er vanskelig å finne informasjon som er på nettsiden til nye metoder, for det ligger veldig mye informasjon der, men det er vanskelig for folk å finne fram, og hvordan man skal eventuelt komme med innspill. Og det var et ønske om at vi som sekretariat skulle kanskje ha en mer proaktiv rolle og gå ut for eksempel til pasientorganisasjoner og innhente innspill til metoder som er i systemet. Og så er det dette med at det er ønske om to representanter i beslutningsforum for nye metoder, og at det skulle være en brukerrepresentant i bestillerforum. Og det kom også innspill på at brukere bør involveres i utformingen av brukermedvirkning i nye metoder. For da som en sa at dere har bestemt hvor brukerne skal få være med, hva med å heller spørre brukerne hvor de mener de kan bidra. Og det er et, hva kan jeg si, et sitat vi har tatt til oss og tenker mye over nå. Så basert på disse innspillene, så har vi tenkt nå at det skal en gang i året arrangeres et pasient- og brukerseminar hvor vi tar opp ulike temaer som gjelder nye metoder, og vi fikk en rekke innspill også fra det seminaret, og vi planlegger å ha et til høsten 2020. Og tema for det vil vi legge ut på nettsiden vår, og vi også sender invitasjon til alle pasientorganisasjoner. Så var det dette med å finne informasjonen, for det som sagt så ligger det mye informasjon der, men det har vært vanskelig for folk å finne fram, så nå forsøker vi i hvert fall å linke direkte inn i sakspapirene, for eksempel når det er en beslutning i beslutningsforum, så ligger det en del informasjon i de sakspapirene som er begrunnelsen for beslutningen, og da fra den metoden så kan man komme inn i sakspapirene og lese mer hvorfor det ble den beslutningen det ble. Og så har jeg så skrevet opp nyhetsbrev der. Det er ikke noe nytt, men bare sånn at vi får sagt at det finnes et nyhetsbrev som sendes ut tre ganger i måneden med de ulike beslutningene, og også om metoder som er kommet til systemet som kan være aktuelle å komme med innspill til, slik at vi har fått informert om det. Og når det gjelder da dette med to representanter i beslutningsforum, så har vi gitt det innspillet videre. Det er ikke tatt noen beslutning om det skal gjøres. Men det som er skjedd, som er nytt nå, er at det blir en brukerrepresentant i bestillerforum. Og der har vi begynt rekrutteringsprosessen. Det rekrutteres fra de regionale brukerutvalgene til de regionale helseforetakene. Og vi holder på å utarbeide mandatet.
Så planen der at det skal være en brukerrepresentant på plass i løpet av høsten 2020. Ja, det var vel det fra oss. Takk for det.